Da det August fra Akershus og Vegard fra Oslo kan gjøre seg klar. Kjære landsmøte, kjære venner. Vi alle i denne salen fordi vi brenner for samfunnet rundt oss. I AUF det full enighet om at klima og miljø en av de viktigste sakene i vår samtid. Derfor jeg glad for at AUF går inn for å kutte i kjøttbruken. Vi har en kjøttfri dag i alle offentlige kantiner. Men det ikke nok. Og nettopp derfor ønsker vi i AUF i Akershus at offentlige kantinene må legge opp til flere kjøttfri dager i uka. For meg går min rett til en levedyktig fremtid foran mitt ønske om en kyllingsalat til lunsj. Og om du har så sykt lyst på den tørre brødskiven med salami, så blir du heller ikke nektet. For kamerater, dette handler ikke om å tvinge. Dette handler heller ikke bare om å kutte CO2. Dette handler om at vi ikke kan si at det kun enkeltpersonens jobb å løse klimakrisa ved å kutte ett kjøttmåltid om gangen. Det offentlige må gå i bresjen som arbeidsgiver, men også som et forbilde. Det handler tross alt om tidenes viktigste og vanskeligste sak. For AUF en solidaritetsbevegelse. Vi må ikke glemme det. Og det å vise solidaritet med våre barn og barnebarn må jo være noe av det viktigste vi kan. Vi må tenke langsiktig, og vi må tenke fornybart. Og når det gjelder hva vi vet, så vet vi at 1 kilo kjøtt krever mer enn 15 ganger så stort jordbruksareal som 1 kilo korn. Vi vet at her i Norge står jordbruket for 8% av vårt totale klimagassutslipp. Og vi vet at i sammenligning står hele personbilparken for omlag 10% av vårt totale klimagassutslipp. For å svare på dette og for å få ned utslippene fra personbiler har vi innført miljøavgifter og subsidier for nullutslippsbiler. Men hvor forslagene våre for et mer klimavennlig jordbruk? Halvt minutt. Kjære landsmøte, på søndag må vi tenke på hvilken fremtid vi vil ha. Vi må legge vekk egoistisk tankegang, vi må sette økologi foran økonomi, og vi må stemme ja til FØ Akershus' endringsforslag. Takk.